Anvendt statistikk. Appendix B, kombinatorikk. Og i denne videoen her så skal vi se på urnemodellen, der vi har N kuler nede i urna, og vi har, gjør K-trekk. Og vi skal spesielt se på situasjonen med tilbakelegging, altså når vi trekker kula, og så legger vi den tilbake igjen nede i urna. Og vi ser på situasjonen med ordnet trekk. Det betyr at rekkefølgen på de kula vi trekker er viktig. Og når det er tilfellet, da blir antall kombinasjoner vi får N opphøyd i KT. Altså der N er antall kuler og K er antall trekk. Da får vi så mange kombinasjoner, så mange mulige utfall når vi trekker. Så det her med ordna er bare en kort versjon av at rekkefølgen er viktig. Så la oss formulere dette her i en setning. Setning. Vi har altså ordna trekking med tilbakelegging. Totalt antall kombinasjoner, N, som vi har da, er N er lik lille N opphøyd i KT. Da altså N er antall kombinasjoner, lille N er antall kuler vi har i urna, og K er antall trekk som vi trekker. Og det her er viktig å vite hvor mange kombinasjoner vi har, for det skal vi bruke senere i kurset. Og bruke det blant annet for å regne ut sannsynlighetene. Så la oss se litt på hvorfor det blir akkurat sånn. Så setter jeg da den læresetningen som vi akkurat nå har gått gjennom her nå, og så setter jeg urnemodellen her med N kuler og K trekk. Da ser vi at utfallsrommet for ett trekk, hvis vi gjør det, når vi trekker en kule herifra, så ser vi at da kan utfallet bli da, hvis vi nummererer kulene fra 1 til N, da er det dette som er utfallet for ett trekk. Så hvis vi tar K-trekk, for vi trekker jo K antall kuler, da blir altså S power K, det blir da kryssproduktet av K sånne delmengder S. Så via produktregelen da, altså via uavhengige trekk, det er det vi antar, altså det er ikke noe avhengighet mellom trekkene, da ser vi at antall trekk blir da kardinaliteten til hvert enkelt trekk opphøyd i antall trekk som vi har. Og siden antall muligheter for ett gitt trekk er N, siden vi har N kuler, så blir det her N opphøyd i KT. Så det her er, da ser vi at vi har brukt formalismen som vi har lært om tidligere, og det er viktig at vi får den formalismen på plass og får det litt inn i blodet, slik at vi blir vant til det. For håndterer vi den kunsten det er med formalismen, så greier vi å løse mye mer kompliserte oppgaver etter hvert. La oss ta et eksempel. Og igjen da, så er situasjonen en urne, og vi ser her at vi har da 10 kuler. Så her er lille n lik 10, og vi har da k lik 3, altså vi trekker 3 kuler. Så urne, der vi trekker kuler, vi antar at vi har uavhengige kuler, og at kulene er identiske. Det betyr, hvis vi kan ha et visuelt bilde på det, at kulene er like store. Det er ikke en kule som er større enn de andre, de er akkurat like store nede i den ballen vår. Så vi har da et uniformt, av den grunn så har vi et uniformt utfallsrom, fordi at kulene er som sagt like store. Så den situasjonen vi ser på er at rekkefølgen er viktig. I det tilfellet og eksempelet vi ser på nå, så er rekkefølgen viktig. Du får liksom en tredjeplass, en andreplass og en førsteplass når vi har de tre trekkene her. Og etter at vi har trukket, så legger vi kulene tilbake igjen ned i urna. Vi har da totalt 10 kuler nede i urna her nå, og vi trekker totalt 3 kuler og ser hva resultatet blir. Og da er spørsmålet, hvor mange forskjellige valg har vi? Hvor mange forskjellige kombinasjoner kan vi få da i den situasjonen vi da nå er i? Svar. Jo, da bare tegner vi opp den urna her i litt større fasong, og da gjentar jeg meg selv om at vi har da 10 kuler, og så tar vi første trekk. Så første trekk, da har vi 10 kuler der, så vi har da 10 valg. Så la oss si da at vi trekte den toeren der, så det var den som ble trukket,
Og da ble den på tredjeplass. Det var liksom den dårligste plasseringen da, av de tre kulene som vi skal trekke. Så putter vi kulene ned igjen og gjør neste trekk. Så, andre trekk. Da har vi fortsatt 10 valg. Fordi at vi la jo ned i kula en gang til, rørte rundt i urna og trakk på nytt. Så vi har fortsatt 10 valg her nå. Så la oss si da at det var den sjueren her som da vi trakk, og at den kom da på andre plass. Så legger vi den sjueren tilbake igjen ned i urna, og da får vi tredje trekk. Og da ser dere at vi kan potensielt trekke den samme sjueren en gang til. Det er fortsatt en mulig utfall, og dere ser at vi har da 10 valg her nå, for det er 10 muligheter, siden det er 10 kuler, så jeg vil la det tilbake igjen. Men nå var det noe sånn at vi trakk faktisk da sjueren en gang til, for det er fortsatt mulig det, siden vi har med tilbakelegging. Alt i alt, det vi da fikk var en toer først, og så en sjuer, og så en sjuer. Og legg merke til at det er vanlige parenteser her, så dette er en tuppel, fordi at her var rekkefølgen noe. Betyr noe. Så vi ser det at det er altså den toeren var da på en tredjeplass, sjueren var på andreplass, og en ny sjuer var også ble da på førsteplass. Da er det store spørsmålet, hvor mange kombinasjoner får vi da? Jo, vi får N opphøyd i K2 som er formel. N vår er 10 kuler, og vi trekker K lik 3, så det er 10 i tredje, altså 1000 valg, eller 1000 kombinasjoner. Så antall mulige utfall, eller antall mulige valg, eller antall mulige kombinasjoner, når vi har 10 kuler, og vi trekker 3 av dem, og der rekkefølgen betyr noe, er faktisk 1000. Så det her er et spesifikt tilfelle av de 1000 som kunne ha skjedd. La oss da oppsummere den formen vi har sett på nå. Det er da urnemodellen som ligger til bunn med alt det det innebærer av punkt 1, like store kuler. Punkt 2, at det er uavhengige trekk. Og når det er oppfylt, så ser vi at da blir dette formelen her, når vi har med tilbakelegging, og vi har ordnet situasjonen, altså at rekkefølgen er viktig, der da N er antall kuler vi har i urna, og K er antall trekk. Så hva er den formelen her? Jo, det er antall kombinasjoner. Altså N oppe i KT er lik antall, da bruker vi et sånt hashtag-tegn, antall mulige valg, eller vi bruker også antall mulige kombinasjoner. Kombinasjoner, det er forskjellig språkbruk som brukes. Eller om du vil, også antall mulige utfall. Så det er den formen her sier hvor mange muligheter vi har.